Akkurat som smeltepunkt vil også kokepunkt være karakteristisk for en ren forbindelse eller gi indikasjon på renhet. På grunn av hydrogenbindingene i alkoholen vil et halid ha lavere kokepunkt enn den tilsvarende alkoholen. Koker halidet dessuten under 100 grader Celsius, kan det destilleres ut av blandingen etter hvert som det dannes. Likevekten forskyves da stadig mot halidet, og gode utbytter kan oppnås. Det er det som skal gjøres i denne øvelsen. For å gjøre det, trenger du dette oppsettet. Du trenger en labjekk, varmemantel, rundkolbe, vigrøkolonne, destillasjonshode, termometer, kjølerør, klyper til vegg, forstøt, klyper til overganger, slanger, hanefett og kokstein. Labjekken plasseres. Pass på at den er regulert litt opp, slik at du kan fjerne varmekilden hvis det begynner å koke for kraftig. Deretter plasseres varmemantelen oppå. Videre fester du koblingen til veggen. Rundkolben festes til denne. Det er viktig at du sikrer rundkolben på denne måten, da det er her forbindelsen din vil være når du gjør syntesen. Putt kokstein i rundkolben. Deretter skal du feste vigrøkolonnen. Du må da ha litt hanefett på overgangen av slipet. Du trenger bare litt, og det er viktig å ikke ta for mye, da prøven din kan kontamineres. Du setter vigrøkolonnen i rundkolben og dreier litt. Deretter må du sikre overgangen. Dette gjør du med en klype. Da dette destillasjonssystemet er ganske høyt, er det lurt å sikre vigrøkolonnen med en klype til veggen. Videre trenger du et destillasjonshode. Alle overganger må ha hanefett på slipet sitt. Du fester destillasjonshodet på samme måte som du festet vigrøkolonnen til rundkolben. På toppen av overgangen plasserer du et termometer. Også denne får litt hanefett øverst på slipet før den plasseres i destillasjonshodet og sikres med en klype. Videre skal kjølerøret festes til destillasjonshodet. Kjølerøret festes på vanlig måte. For at systemet skal være stabilt, må kjølerøret festes med en klype til veggen. På tuppen av kjølerøret festes forstøtet. Det må kobles slanger til kjølerøret. Vann skal inn her og ut her. Du fester først slangen til kranen og deretter til kjølerøret. Til slutt fester du den andre slangen til utgangen på kjølerøret og plasserer enden i vasken. Før varmemantelen skrus på, må du skru på vannet til kjølerøret. Dette gjør du ved å vri på denne.